Takk for det, og takk for invitasjonen. Jeg skal bare fortelle veldig kort litt andre ting vi har gjort, og litt hva vi holder på med. Den avdelingen jeg jobber i, det er vi som styrer forsyningsfartøyene, enkehandlerne, de som flytter rigger, og beredskapsfartøyene, som på kontrakt for Statoil på norsk sokkel. I fjor så hadde vi i snitt i overkant av 40 fartøy, så det er ganske masse fartøy egentlig, selv om aktiviteten har nå for så vidt gått ganske mye ned, siden han var på topp i 13, kanskje sånn rundt om 13-14. Vi eier ingen fartøy, vi leier alle sammen av forskjellige rederier, stort sett norske rederier, og vi leier dem på kort og lang sikt. CO2-utslipp er noe som vi har jobbet med i mange år. I 2011 så satte vi oss målsetning om at vi skulle klare 10% reduksjon innen 2015. Ganske fort, når vi begynte å sitte inn litt tiltak, så vi det at dette var alt for lite ambisiøst. Så vi økte den til at vi skulle klare 15% innen 2015, som vi klarte. Og når vi tar med 2016 i tillegg, og vi justerer i forhold til aktivitetsnivået, så ser vi at vi har redusert utslippene med langt over 25%, sånn sett. Langt klarer vi dette? Jo, dette et samarbeid mellom mange aktører. Du har leverandørindustrien, du har rederiene, oss Statoil, som på en måte ligger til rette for de i forhold til forespørsler, gjør omprioriteringer, planlegger annerledes, men ikke minst det disse ombord på fartøyene som sitter og styrer hendelene, som veldig viktige her da. Nå jeg gikk ombord på disse båtene for en del år siden og diskuterte liksom miljøtiltak og utslipp og fuelforbruk, så var det ofte en tilbakemelding, men hvorfor skal vi bry oss om dette da? Det jo Statoil som betaler fuelen, og vi får ingenting for dette her da. De tilbakemeldingene, de får du heldigvis ikke i dag da. Men sånn var det, men det har endret seg veldig mye, og det gir en stor takk til de som sitter og styrer og gjør disse tingene. Her en del av de verktøyene som vi bruker. Den ene, det går litt på sånn tekniske krav. Batterier er det flere som har snakket om. Landstrøm er det flere som har snakket om. Litt i forhold til det operasjonelle. Planleggingsbit går med den optimale farten. Og så har vi på høyre siden det som går på kontrakter og insentivbiten, som jeg skal komme tilbake til da. For å klare å forbedre oss, så er vi nødt til å kunne måle noe. Så vi har en del år nå fått tilbakemeldinger fra fartøyer, der vi har krevd at de skal levere fueltallene sine i forskjellige operasjonsmoder. Og det ser vi her. Transit, det på en måte når de kjører til og fra innretningene og mot base. Maksfart, det ønsker vi for så vidt ikke. Det er når båtene må gi ekstra på for å komme rekke ut med viktige varer. Så har du DP, da ligger de langs innretningen og bruker og har mye maskinkraft i gang, og de på en måte har veldig stor fokus på å ligge sikkert der. Så har du standby, da ligger de på feltet, men de ligger ut forbi 500 meters zonen som vi kaller, og da kan de på en måte redusere antall maskiner i bruk, og så har vi det når de er i havn da. Så disse her har vi nå fått, tar opp med rederiene, prøver å trende disse her. Så vi ser på dette fartøyet her, så ser vi at de har hatt en helt klart nedgang i forhold til transit. Og det er det vi har størst fokus på. Og dette klarer de for grunn av at vi setter fokus på dette her, og det blir synlig. Hvis det ikke hadde blitt synlig, så kunne ikke vi sett det. Vi har eksempler på, vi har båter for forskjellige rederier med like design. Bruker vi disse tallene her, går inn til rederiene, og så sier vi at det fartøyet der er helt identisk med deres. Eneste forskjellen er fargen. Hvorfor bruker de så mye? Hvorfor bruker dere så mye? Så har de gjort tiltak for å komme seg ned. For å ta dette litt videre, så begynte vi å tenke litt sånn her, ja, nå har vi begynt delt tall, men nå vil vi på en måte prøve å få ut enda mer da. Fartøy, rederier, næringen har gjort mye, men vi må på en måte få ut enda mer. Langt kan vi klare å få enda lavere fuelforbruk da. Så da har vi lagt en modell som er sånn fuel-insentiv, der tanken er at
rederiet eller fartøyet skal få en del av besparelsene da. Men det er en del forutsetninger her. En av forutsetningen er at det skal selvfølgelig ikke gå ut over sikkerheten og kvalitet. Vi kan ikke ende opp med en haug med båter som gjør farlige operasjoner, tøffer rundt i 4-5 knopp, og vi får ikke levert sånn sett. Så det er en forutsetning. Vi sier sammen at vi bruker vår fuelpriser sånn at, og vår fuelleveranse, sånn at det er ingen risiko for reder om fuelprisen går opp eller ned. Det har vært av og til diskutert om det hadde vært bedre om reder hadde betalt fuel. Men da må jo de ta en høyde for hva skjer med fuelen i de neste årene, så det har vi ikke sagt. Så har vi sagt at innenfor en sånn pluss minus 5% margin, så skjer det ingenting. Utover det så er det enten en deling av besparelsen, eller et insentiv for en tilbakebetaling for overforbruket. Da. Når det gjelder pluss minus 5%, så har vi endret det til 3% for de beste fartøyene når det slår inn for besparelsen. For det er mye vanskeligere for en som er veldig god å gjøre, oppnå besparelser enn en som på en måte har litt mer å gå på. Så sier vi at det er ingen nedside for fartøyene fra desember til februar, for da er det ofte veldig dårlig vær. Men selvfølgelig klarer de besparelser, så skal de ta få den. Men det skal ikke være noe nedside rundt disse tingene. Og det er så veldig viktig her. Dette er ikke en ny måte å tjene penger på. Dette her skal vi spare penger. Og vi sier det at det på en måte, hvis reder vil, så kan de få en testperiode. Det er kort oppsigelsestid på det, hvis de finner ut at de ikke ønsker å delta på dette, for de oppnår ikke det som de trodde eller noe sånt. Men alle vi har snakket med har vært veldig positive til det. Og det som vi håper og tror rundt dette, det er jo at reder og ikke minst mannskap ombord skal bli mye, mye mer bevisst på det da. For det er de som vet hva som er best. Vi kan selvfølgelig si at det fungerer på det båten, men det er ikke gitt at det fungerer like godt på det andre båten. Så hvis det er noe penger i dette her, så kan rederen gå inn og gjøre tiltak, og samtidig få en del av den besparelsen, sånn sett. Kanskje ikke de store pengene foreløpig, men det er i hvert fall nok til, håper vi tror, at det er nok til at de gjør de riktige tingene. Og hvis det i tillegg kan være sånn at mannskapet kan få en del av besparelsen i velferdskassen sin, så vil jo det hjelpe på deres motivasjon til å gjøre de riktige talene. Jeg har snakket med fartøy som vi har inngått dette nå med, og de har begynt å tenke helt annerledes. Da. For det at nå ser de at her kan det være en mulighet å få det. Og disse rederiene som vi har jobbet med, de har over lang tid vært veldig frem på når det gjelder miljø. Og de har vært veldig på en måte lett å samarbeide med rundt disse tingene. De er fortsatt lett å samarbeide med. Men de har nok ikke den økonomien i dag som de hadde for noen år siden. Så derfor blir det vanskeligere. Men igjen, vi håper dette kan være med å stimulere til det. Dette er for så vidt modellen vist opp sånn. Hvis vi ser den grønne, det er på en måte den baseline. Og så har vi den røde som på en måte er overforbruk, og den blåe som på en måte gjør at en får besparelser. Så er en mellom den røde og den blåe, så skjer det ingenting. Men intensjonen her er at vi skal komme oss så langt mulig bort på den blå siden og forbi der, sånn at det kan være noe å hente til fartøyene. Jeg skal bare ta pittelitt om batteri. For det som vi kan kanskje oppnå med sånne ting, da, med lange kontrakter, er at rederen tør å gå faktisk inn og investere i større ting også, hvis det er langsiktighet på det her. For det at de kan regne ut, ok, gjør vi disse tiltakene her, så kan vi faktisk tjene så mye på det, at det på sikt er lønnsomt for oss. Og det er de som vet best da. Vi har, per i dag, så har vi to fartøyer med batteri, og vi har, spesielt for det ene fartøyet, veldig gode tall i forhold til reduksjon i utslipp, sånn sett på det da. Og det er ting som vi jobber med, andre ting, vi jobber videre med det, så mange har fokus på dette med batteri, og vi jobber fortsatt med det, og ser på en måte mulighetene for hva kan vi gjøre for at det blir enda bedre. For dette, nå må vi sitte oss ned og ta en ny gjennomgang i forhold til våre målsetninger. Da. For vi ser vi har på en måte nådd det vi ønskte, men vi må hele tiden ha noe å strekke oss etter. Da. Bruker jeg et halvt minutt på landstrøm.
Det er det så mange snakker om her. Flere av fartøyene vi har, de er tilrettelagt for landstrøm, men infrastrukturen er ikke på plass, men der har jo Enova gjort et grep nå, og der ser vi at i løpet av dette året så får vi være først på plass, og til neste år så kommer kanskje mange andre baser med landstrøm. Takk for meg.